Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er jeg her med en veldig kjapp og enkel sminkevideo. Jeg nevnte i en vlogg for noen uker siden, tror jeg. Det var vel rett før jul, eller rett etter jul, eller når det var. Så nevnte jeg det at jeg har funnet en ny måte å få sminka mi til å se litt mer, hva skal jeg kalle det, gjennomtenkt ut, selv om det er egentlig bare veldig kjapt og enkelt og helt perfekt for meg. Vi fikk et spørsmål på Instagram hvorfor vi aldri bruker foundation i sminkevideoene våre. Og vi har brukt foundation i noen sminkevideoer, men sannheten er det at jeg og Guro bruker sjelden foundation i dagliglivet, holdt jeg på å si. Aldri på hverdagene, sånn. Jeg bruker det sjelden nå hvis jeg skal bort, hvis, altså. Jeg tror de eneste gangene jeg har brukt foundation er hvis jeg skal bort og jeg vet at, eller jeg skal et sted og filme, eller hvis vi skal filme her hjemme. For normalt sett så bruker jeg aldri foundation, og da tar jeg det heller ikke med på sminkevideoene. Men vi kan jo gjøre det sånn at vi tar med foundation-rutina i noen sminkevideoer sånn innimellom, bare sånn for å vise dere også, for vi har jo foundations, men sånn stort sett så vil vi at sminkevideoene vi lager til dere skal være sånn som vi ville ha sminket oss, hvis ikke det er noe spesielt, selvfølgelig. Jeg har speilet mitt her sånn at jeg ser hva jeg gjør, for jeg kommer ikke til å kunne bruke skjermen på kamera, for det blir alt for langt unna. Jeg begynner med øyenbrynene mine, og da skal jeg bruke først den Studio 10 øyenbrynspennen. Det er en sånn som vi fikk i glosseboksen. Du har en highlighter på den ene siden, og da fargen på den andre siden. Jeg bruker aldri den highlighter-delen, men jeg har fått sånn, ja. Hei, hvor det går. Butterfingers. På onsdag så skal faktisk jeg og Guro og få ordnet bryna våre hos Caroline. Det blir første gangen jeg noen gang gjør noe som helst med øynbryna mine. Jeg vet at en venninne av meg nappa øynbryna mine litt en gang på videregående, men det var liksom sånn bare akkurat mellom her. Jeg har faktisk aldri formet eller farget eller noen ting med øynbryna mine. Så det er kanskje på tide. Vi fikk beskjed om at ikke vi fikk lov til å nappe før onsdag. Jeg bare, null problem, ass. Så går jeg over med Easy Peasy Brow Gel, selvfølgelig. Jeg tror kanskje Easy Peasy Brow Gel ligger på min topp 5-liste over sminkeprodukter sånn, som jeg bare må ha i livet mitt. Så man kan jo ikke kutte ut den, selv om jeg har funnet et annet produkt som jeg også liker, så må man jo gå over med Easy Peasy Brow Gelen. Til slutt bare for å få dem til å ligge sånn som man vil. Et annet topp 5 sminkeprodukt, som dere vet, er jo MAC Paint Pot i Painterly. Jeg skjønner ikke hva jeg gjorde før jeg fant det produktet her. Jeg skjønner ikke hvordan. Altså, jeg husker at jeg hadde helt dilla på den Primer Potion fra Urban Decay. Jeg bare bruker kosten til å legge produktet på øyelokket, fordi at jeg synes det er mye lettere å ta opp en kost i selve krukka. Men jeg synes det er greier å blande ut med fingrene. Jeg legger også litt grann under øyet. Jeg bruker Lorac Pro Palette min. Dette er faktisk en palette som jeg har brukt overraskende lite i forhold til hvor bra han er. Guro elsker jo den paletten her. Jeg har en sånn forkjærlighet for Urban Decay Naked One paletten, så jeg har det med å gå tilbake til den, og så glemmer jeg alt annet. Jeg har også vært veldig glad i Inglot paletten min, som er sånn Freedom System ting som du setter sammen selv. I desember så tok jeg da fram den her igjen og forelsket meg på nytt. Jeg bruker Taupe som dere ser der, og så er det Garnet som dere ser der. Jeg bruker Urban Decay Shadow børsten min. Den her fulgte med i Naked 1, tror jeg det var. Og så bruker jeg den til å legge bare taupe da over hele øyelokket. Taupe er en sånn utrolig fin farge som, for eksempel hvis man har det litt travelt, eller hvis man ikke gidder å gjøre så mye den dagen, så er taupe en veldig fin farge å bare ha over hele øyelokket, og that's that, liksom, ferdig. Synes jeg i hvert fall da. Jeg skulle ønske jeg var flinkere til sminke, det skal jeg innrømme, fordi at jeg, for det første, det er jo en hobby. Jeg synes det er kjempegøy å holde på med, men jeg kan jo helt klart bli bedre og lære meg mer, og det er jo det
holdt jeg på å si, jeg bruker YouTube til. Jeg elsker jo å sitte og se på sminkevideoer, fordi at jeg vet at jeg kommer alltid til å lære noe. Så tar jeg en Naked 2 børsten som følger med. Den børsten her var jeg ikke veldig glad i når jeg først fikk Naked 2 paletten. Jeg synes ikke børsten var noe god i det hele tatt. Jeg synes vel fortsatt at den enden her ikke er noe særlig, men den fluffy blande enden er veldig fin, synes jeg nå. Det er da den jeg bruker til resten, så den tar jeg da, og så ikke veldig mye av gangen. Jeg går forsiktig i fargen, pluss at jeg dunker av litt, for at ellers så kommer jeg til å se ut som jeg har fått meg en midt på tygget, som mormor ville sagt. Og så skal jeg bare blande den over hele øyelokket, den også. Jeg passer på at jeg legger den også i creasen, men jeg tar den over hele øyelokket, bare i sånne sirkelbevegelser. Hvis dere ser nå, jeg vet ikke hvor bra det vises på kamera, men hvis dere ser det, så er det på en måte litt mer... Altså, det øyet her er jo noe mørkere, men jeg synes på en måte bare det at fargene sammen... Det blir litt mer ut av det da, hvis jeg kan forklare det på det. Guri malla, jeg... Jeg er ikke flink til å forklare ting. Dette var blant annet sånn jeg sminket meg på nyttårsaften. Jeg legger også litt av garnetfargen under øya, og da bruker jeg den børsten her fra Real Techniques, og den er, skal vi se, Pixel Point Eyeliner Brush er det egentlig. Jeg legger det hele veien. Jeg passer på at på en måte det connecter i øynkroken akkurat her, og så bare legger jeg det, jeg legger mest akkurat på den ytterste delen, men så tar jeg det hele veien sånn at det på en måte går litt... Det blir litt sånn, hva skal man kalle det? Gradvis da at det er lyst, og så blir det mørkere og mørkere jo nærmere øyekroken du kommer. Til slutt med øyenskyggen så tar jeg en sminkekos fra Emit Makeup som vi har fått i Glossybox. Dette er E144. Det er favoritt blandekosten min. Jeg synes denne er helt genial. Nå skal jeg bare ta den i den white fargen her oppe. Litt sånn forsiktig. Og så skal jeg legge den akkurat under øynbrynet som en highlight farge. På nyttårsaften når jeg sminket meg så synes jeg at jeg fikk tatt litt hardt i med fargen på brynet. Og da bare tok jeg også litt av den hvite fargen og bare gikk over øynbrynet. Og det synes jeg hjalp litt. Det er et sånn... verktøy som jeg føler at jeg aldri kunne klart meg uten når det gjelder sminka mi. Og så synes jeg det er veldig rart fordi at øynevippene mine på venstre øye vil aldri gjøre som jeg sier. De vil aldri vippe seg på samme måte som på høyre øye. Så jeg har faktisk sett litt på det å ta sånn vippeløft på en sånn salongting. Jeg vet ikke helt hvor... Jeg vet jeg har sett masse reklame av det på Instagram og sånne ting. Men jeg vet ikke helt hvor de gjør det her. Men det hadde vært veldig gøy, eller en morsom ting å prøve, fordi at jeg synes det er så vanskelig å få krøllet øynevippene mine ellers. Mascaraen, nå hadde jeg glemt å si hvilken mascara jeg tar på meg. Maybelline New York The Falsies Push Up Drama. Den her har jeg skrytet av helt siden jeg kjøpte den, og jeg fortsetter å skryte den, for den er utrolig bra. Jeg synes kosten er også veldig fin. Selv om de, hva skal jeg kalle det, taggene, kostehåra, de er ikke veldig lange. Noe som var litt sånn uvant i førsten, for jeg følte det at jeg stakk meg selv i øyet hver gang jeg brukte den. Men nå så synes jeg den er kjempefin. Etter at jeg har tatt ett lag med den maskaren, så tar jeg opp neste maskara. Det er Revlon Ultimate All-in-One. Det er en jeg kjøpte meg i London, når vi var der i november. Den her er en sånn perfekt til meg, fordi kosten er kjempeliten. Noe som vil si at jeg synes det er veldig enkelt å ta på maskara på de nederste vippene mine med den her. For jeg har dem å søle maskara under øyet hver gang jeg bruker en vanlig kost. Men jeg går også over de øvre vippene mine og tar på ett lag med den her også. Det her er da
sminkelooken jeg hadde lyst til å vise dere i dag. Jeg tar ikke på noe leppeprodukt fordi at jeg skal filme en sånn swatch-video-ting med noen leppeprodukter fra Makeup Mecca nå etterpå. Så jeg gidder ikke å ta på meg noe leppeprodukt for å bare ta av meg det igjen, for at det kommer jeg til å gjøre nok etterpå. Og så senere i dag så skal jeg filme en first impression på et leppeprodukt. Så vi lar leppene være bare, jeg har bare på EOS Lip Balm. Hvis dere har en sminkelook, eller en kjendis, eller et eller annet sånt som dere vil at vi skal prøve å gjenskape en sminkelook til, så send oss gjerne et bilde, eller legg en navn i en kommentar på videoen, eller noe sånt nå. Jeg vet at jeg har et par Snapchat-filtre som jeg har lyst til å prøve meg på, men la oss utfordre oss selv litt i år. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Det er også en abonner-knapp under her som dere kan trykke på for å få med dere resten av videoene våre. Ved siden av den så er det også en liten bjelle som dere kan trykke på for å få en mail hver gang vi legger ut ny video, som er ganske ofte egentlig. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!